Mange undres, hva er Mormons bok? Kanskje har de hørt om musikalen, kanskje de synes den var morsom, men så blir de nysgjerrige. Hva er den, og hvorfor skulle jeg bry meg om den? For å gi et kort svar på omtrent 60 sekunder, her er hva og hvorfor om Mormons bok. Hva er den? Det er en bok med hele skrift full av historier om Guds kjærlighet til sine barn overalt. Hvor foregår dette? I Amerika, men for over 2000 år siden. Hva handler den om? Det er i hovedsak en storslått fortelling om krig og fred, og godt og ondt som følger menn og kvinners liv, som levde for lenge siden, men som trodde på, og til og med forutså, Jesu Kristi komme. Hele historien handler faktisk om ham, hans fødsel, hans lære, og hans tilstedeværelse i oldtidens Amerika etter sin død og oppstandelse i Jerusalem. Husker du at Jesus sa, «Jeg har også andre får som ikke hører til i denne kveen?» Det viser seg at hans tilhengere i Amerika var noen av disse andre får, og den viktigste delen av opptegnelsen i Mormons bok omhandler hans besøk og tjenestegjerning. Det er derfor Mormons bok kalles et annet testament om Jesus Kristus. Men det er bare begynnelsen av historien. Nå har du sikkert spørsmål. Klikk på knappen nedenfor, så skal jeg fortelle deg mer.